tilbake andre viset. Nå kjører vi bare nedover. Du, vi har ikke noe tau. Herregud. Det er fordi vi kjører nedover, så tauet er bak oss. Sånn, nå har vi ikke tau. Det er fordi tauet er bak oss. Ja. Oi, shit. Ja, for når den er oppe, er det enig, og så rundt. Jeg kjøper det uten. Men jeg har det.